Aksel som har to tredjeplasser i Superkombi i år, i Vengen og i Chamonix. Og så er han i gang der oppe, titelforsvarer Aksel Lund Svindal i superkombinasjonen. Hvordan går det, Marius, synes du? Det var litt grann ubalanse i de første svingene på toppen der, men jeg tror han har med seg farta greit, og det har han, Lars. Absolutt, han leder foran Foyts, men det er ikke den raskeste tiden på toppen. Nei, bare her han bommet litt grann på spesialutfordringen, har litt grann balanseproblemer, men nå, hvis du klarer å få med deg farta ut her, Aksel, så kan dette bli veldig bra, og den svingen her er viktig. Stå godt i skia, det gjør du, finner hokken tidlig. Ja, han sammenlignet med Foyts, som er en svakere slalomkjører enn Aksel. Aksel er 18 bak Foyts. Han er det, men hastigheten til Aksel er bra her, og han fant mye mer balanse, også med nye sko. Kan se hvordan det går nedover i det flatere partiet her. Han prøver i hvert fall alt han kan å utfordre Aksel. Jeg minner om at Body Miller er 1,89 bak Foyts, men det er Bank av de store favorittene som ligger nærmest, og det er kanskje han vi skal sammenligne med egentlig. Han glipper litt skia ut der, Aksel, inn mot Bødele. Stopp! Ja, men han... Han er allikevel nesten i tet nå. Den mest raskeste passeringstiden er oppe for Aksel Lund Svindal. Og her kan du være god. Det har du vært hele tiden egentlig, Aksel. Prøv å finne hokken og være tøff gjennom her. Foyts har ikke kjørt perfekt i dette strekket heller. Nei, her var faktisk Kjetil Jansrud raskere enn Beat Foyts. Og nordmannen til ny passering. Skal vi se, han skal over Kramersprung først, Lars. Så skal han kjøre denne buen her. 1.37,25 på Beat Foyts. Ja, 1.36,41. Han er 84 foran Sveitseren som leder. Nå må du få retning, retning, retning. Dette er han fullt klar over. Han lander. Får retning, kommer opp på blå linja. Og vesentlig bedre enn i går, altså, fra i fall. Han leder med 86 sekund. Og skal inn og ta en suveren ledelse. Dette ligner litt på Val d'Isère for to år siden. Han er inne og slår Foyts med 63 sekund. Han er så mye som 1,51 foran Bank. Herlig! Herlig, Aksel! Og 1,62 foran Thorbjørgen. Ja, det er jo en viktig kjørt av Aksel Lund Svindal. Ja, gjør alt riktig i dag. Etter å ha blitt mørbanka, så viser han hvor sterk han er mentalt, og bare knuser en av de tøffeste løypene i verden, og utklasser de andre, og det skal bli vanskelig å slå Aksel i dag. Han er 3-0-1 foran Benjamin Reiss etter utfordringen.